Ja? Stefan Levi. Ja, er det du, Oluf? Ja, det er det, men jeg er ikke alene. Lars, klar for avmarsj. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hold! Lars, du må jo ikke drepe far din og gå i ryggen på han. Jeg sier 1, 2, 3, hold! Så skal du stoppe! Ja. Jeg trodde du sa 3, hold! Oluf, hva i all verden er det her for noe? Ser du ikke hva det er? Jeg kommer jo med han Lars, krigeren. Ja, hold på å lære han opp. Ja, det skal ikke være nødvendig det. Jeg har jo innkalt han Lars til avhør fordi at han nekter å avtjene verneplikten sin. Ja, er det ikke for jæklig, lensmann? Men det er ikke Lars' skyld, det er med overkommandoens skyld. Tenk å ha gitt han Lars ordre om å nekte militæret. Er det ikke en skam, va? Det er sånn det er fattig, ja. Sånn er det fattig, ja. Vi får høre hva han Lars har å si til dem. Men Oluf, det er jo vanlig at en vernepliktig selv møter opp for å klargjøre sitt standpunkt i sånn sak. Ja, han er jo her selv. Det er jo han som står her. Enn du da? Hva sier jeg? Enn du da? Åja, sånn ja. Åja, ja. Ja, men nei, lensmann, jeg mente jeg måtte være med selv for å fortelle hvordan det her hang ihop. Jaha. Ja, og føre krigen frem til kommandanten. Ja, ja. Sånn var det, tenkte jeg. Vi får se hva vi finner ut etter hvert. Ja. Men vær så god, ta plass. Skal vi sette? Ja. Lars, prøv av poster i min vil. Du ser jeg har lært han godt, Koppen, va? Litt av et evne det der. Ja, Lars, er det virkelig sånt å forstå at du nekter å avtjene verneplikten din? Ja, jeg nekter. Jeg er passist. Kan du si at du er? Jeg er passist. Lensmann, du må ikke høre på han der. Han er ikke stødig i disse fremmedordene. Han mener selvfølgelig basist. Nei, jeg er passist. Det er kanskje passifist, du mener. Ja, det er noe sånt. Sa hun mamma. Jaha. Der hørte du lest meg, sa hun mamma. Er det ikke skam? Tenk å lage dessert ut av din svære krigeren. Dessertør? Hva vi har? Dessertør, mener du? Ja, var jo det du sa. Ja, det var vel noe sånt, ja. Ja, Lars, du er altså blitt religiøs, forstår jeg. Ja, jeg ble det etter at jeg fikk innkallelsen. Jaha. Ikke før. Nei, men da ble jeg en sånn personlig kristen også. Ja. Sa hun mamma. Jaha. Lensmann, har du hørt på Helsik, va? Tenk at jeg med en så lysende militær karriere skulle få et sånn kongens vrak, va? Har du noen militær karriere? Det er mer enn jeg har hørt om. Jeg gikk jo helt til topps i militæret. Gjorde du det? Gjorde det. Jeg ble jo gift med kystbatteriet. Ja. Oluf Svern har du vel hørt om, va? Ja. Jo, jeg har jo hørt om det, men ja. Oluf, jeg vil gjerne at du hører på meg litt her. I sånne saker er det jo vanlig at vi sjekker litt av hvert. Jeg skulle bare mangle, det er jo viktige saker for folk og land. Ja. Jeg sitter faktisk med ditt militære rulleblad her på bordet. Gjør du det? Ja. Å, dæken! Ja, men da vil jeg at han Lars skal reise seg og stå i grunnstilling. Nei. Skal du høre for en krigsfelt? Faren din var skamplagg der du sitter. Opp og stå i grunnstilling. Nei. Bare sett i ro, Lars. Det er ikke rare greiene det her, Oluf. Her står det faktisk at du ble kjeppjaget fra IS-16 på Setermoen etter bare 3 dagers tjeneste. Årsaken var at du la deg etter noe lotte som var i leien der. Stemmer det? Lensmann, det må jo være hemmelige papirer du setter opp, Lari. Nei, det er ikke noe stempel på det her. Ja, det må være hemmelig, for jeg var sånn spion. Jeg var i hushustjenesten. Jeg var spion og kontraspion da jeg var i militæret. Var du? Ja. Ja, men det er lotten. Hvor var de igjen da? Ja, det var på Setermoen. Hva de drev med, de? I lotten? Ja, i lotten. På Setermoen? Ja, på Setermoen. Nei, de hadde noen hemmeligheter de prøvde å skjule for meg. Ja. Lensmann! Er det ikke meg du skal avhøre? Ja. Ja, Lars, er det sånn å forstå at du er mot våpen?
Ja, de smelter og steker han. Ja, ja, ja. Jeg gjør det. Ja, ja, og så kan jeg være farlig for øynene. Ja, det er det også. Men hvordan er det, Lars? Du går på jakt. Ja, jeg og pappa, vi var på elgjakt i går. Elgjakt i går? Midt i fredningsperioden? Ja, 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 det var ikke jeg som skutt. Det var ikke det, nei. Det var han pappa. Ja. Jeg var bare med for å holde vakt sånn at ikke vi skulle bli oppdaget. Ja. Dette var jo interessant. Hva du har å si til det, Oluf? Hva sier Lens? Jeg hører så dårlig på det her. Du må ikke høre på han der. Du må ikke høre på han der, Lensmann. Han fantaserer, han ser spøkelse på høylyset. Han gjør det. Ja, det gjør han det. Jeg synes han Lars er god til avsløring. Synes du det? Han virker slu, han Lars. Ja, men da har du pika det rett, Lensmann. Han er ikke så dum. Vet du her, i går så klarte han å smugle 3 flasker hjemme til meg. Fra fjøsen og inn i stua forbi og Emma som stod på kjøkkenet. Ja. Var ikke det bra? Ja, det var sterkt. Ja, det var 96. Ren 96. Ja. Nei, Oluf, det her avhør gir jeg opp. Gir du det opp? Ja. Jeg ser ikke noen mulighet for å få han Lars inn i forsvaret. Kjem han ikke inn i forsvaret? Nei. Gir du deg så lett, Jensmann? Ja. Ja, men jeg gir meg ikke. Du gjør ikke det? Nei, da skal jeg få han inn i den der hushustjenesten som jeg var. Ja. Jeg skal ta han hjem nå, så skal vi begynne å øve. Ja, skal jeg kjøpe han spionkamera, så kan jeg begynne å fotografere de russiske ubåtene vi har. Har dere ubåter? Ja, ikke bare i fjorden, vi har i Bryn nå. I Bryn? I Bryn, Lensmann. Nei, det tror jeg ikke noe på. Ja, det er pika, det er sant. Vet du, her i forrige uka så skulle jeg gå og hente meg kaffevann i Bryn. Ja. Men det samme lokoflokket, her stiller det en russisk ubåtkaptein opp på meg. Fra Bryn? Fra Bryn. Nei. Det er sant, han hadde samme hua som jeg. Ja. Og hvor redd jeg ble. Ja. Kan du skjønne, jeg stormet jo inn etter 4-5 dynamiskubber. Jeg skulle sprenge opp, kan. Ja. Fikk du han sprengt opp? Nei, han kom ikke opp. Han kom ikke opp. Nei. Men nå Emma fant ut hva det var. Ja. Vet du, hadde sett mitt eget speilbilde. Og da sa Emma, å nei, Oluf, sa hun, jeg skjønte nok at det ikke var noe russisk ubåt i viskeklassen. Det var en nordnorsk småbruker i heimrentklassen. Men du, Lensmann, hun skal ikke være å si noe over pika det verre. Vet du hva, for 14 dager siden så våkna jeg en morgen med et forferdelig rabalder. Hvor henne? Hjemme, eksplosjoner og greier i fjorden. Så sier jeg til Emma, er det krig, sier jeg begynt. Ja. Oluf sa hun, jeg så periskop alle russisk ubåt rett ut første av våres. Ja. Jeg ringte forsvaret, og nå er de her og bomba. Kom en gang. Kom med en gang med fly og tenner og ketter og bomba sto i. Ja. De holdt pika det på å drepe han Jendo, naboen min. Bomba de feil da? Nei, han lå i fjorden. Han Jendo? Han Jendo lå i fjorden. Ja. Du skjønner, han er sånn isbader. Jeg måtte si det med han. Det er greit, Jendo, at du er sånn isbader og bader naken, men du må pika, du ikke svømmer på rygg.